Jeg heter Ingunn. Jeg går industriell kjemi og bioteknologi med retning organisk kjemi på Institutt for kjemi. Min master går ut på å lage eller syntetisere et molekyl på lab. Det molekylet skal brukes i organiske solceller som et fargestoff, og forhåpentligvis øke effektiviteten til organiske solceller. Det er i hvert fall målet med å lage det molekylet. Organiske solceller blir et alternativ til de vanlige silisiumsolcellene vi bruker i dag. De er fleksible blant annet og kan være gjennomsiktige for eksempel. Så du kan bruke dem for eksempel over vindu, sånn at du fortsatt kan se gjennom vinduet, men de er også genererer energi eller tar opp energien fra sola da. Det er det organiske solceller brukes til. Jeg vet ikke hvordan det er med andre, men organisk kjemi er i hvert fall et veldig praktisk fag. Man er mye på lab, og jeg sitter hele dagen på lesesalen, men det er ikke like artig som å være på lab. Det er deilig å ha litt andre ting å gjøre også. For meg så er det det som er den ordentlige kjemien, hvis det er lov å si. At du holder på med reaksjonsligninger, og at det hopper et atom og elektroner herfra og hit, liksom. Det synes jeg er kjempegøy.